King & Kings, live fra St. Paul de Vence her i Nice. Et fantastisk sted, og Frankrike er et vakkert og flott land. Og dere på litteraturfestivalen, her får dere en skikkelig fransk åpning. Og det er Perleporten, sitter mellom beina på våre mødre. Yes! Og det har den gjort siden tidenes morgen. Og som Jens Bjørneboe sa, i frihetens øyeblikk, sannhet først, deretter frihet. Aldri motsatt. Hvis det er motsatt, så blir det grenseløs spredning. Og som Mark Zuckerberg sier, ta det viktigste først. Og hva er det viktigste? Hvem og hva er elefanten i rommet og Norge? Denne mannen er forfatter av 8 bøker, verdenslærer, astrolog, mester i kommunikasjon, motivasjon og endringsledelse. Og holdes utenfor i Norge. Og det må få slutt. Så elefanten i rommet, snakk om den. Snakk om norsk litteratur, hva er det vi driver med, hva er det vi gjør mot våre egne forfattere, våre egne nye stemmer i vårt land. Vi må begynne med oss selv og vår sannhet først, og ikke bare snakke om alle andre land. Det er nøkkelen til frihet og glede og suveren utvikling for Norge og hele verden. Men du trenger en lysløype. Her er kapteinen, King of Kings, yes! Og den eneste lysløypa serverer jeg deg som leder til sann fred, kjærlighet og topp helse. Det er fordi du er ditt ukjente jeg synliggjort som lever bak en mur. Når mennesker forstår dette, vil alle murer falle, sa Jesus på Jesu tid. Og kirken snakker ikke om det i det hele tatt. Så fransk åpning, franske åpninger, open the door for reinkarnasjon. Man kan ikke ha en religion som er en åpenbaringsreligion, som stenger sin egen leder som den eneste sjelen ute fra jorden og reinkarnasjonsforståelsen. Da får man offerbevissthet. Vi skal fra offerbevissthet til ansvarsbevissthet. Du reiser med en bevissthet hele tiden. Det du har løst er løst, og det du ikke har løst er ikke løst. Ergo må du finne en løsning, hvis ikke så kommer det opp i familien, personlig og kollektivt, for at du skal løse det. Det kommer opp igjen hele tiden. Det finnes ikke kroniske sykdommer, det finnes bare kroniske familieproblemer. Og de må man løse. Reinkarnasjon har det vært siden tidenes morgen. Open the door. Erna, hører du meg? På tide å vekke vår statsminister som sitter og sover bak rattet og kjører på rødt lys i sak etter sak etter sak. Det er noe for den norske litteraturfestivalen. Perleporten sitter altså mellom beina på våre mødre. Som du ser, så handler dette om reinkarnasjon. Fra start så kommer du inn til livet med bleie og går inn i livet og lærer deg å gå. Og du hadde ikke lært mye, hadde du gitt opp ved første skritt. Og når du blir gammel, på med bleia igjen for mange, og i gåstolen og gå ut av livet. Og det som du legger igjen, det er kroppen din. Sjelen lever evig. Energi kan ikke forsvinne, det kan bare transformere. Så du er evig. Og poenget er da, i uke 5 begynner hjertet å slå. Uke 5 starter livet ditt igjen, og du inkarnerer globalt hvor som helst på kloden. Det er faktisk sånn at det er flere afrikanere som har flere hvite gener enn en europeer. Og det er flere europeere som har flere afrikanske gener enn en neger. Visste du det? Og en annen ting, det er epigenetikk. Beviser at det er du som styrer genene dine. Så ikke la deg skremme av denne skremselspropagandaen. Du styrer genene, du kan endre det på 1, 2, 3, og det gjør du ved å endre omgivelsene dine. Og å snu fra minus til pluss. Er det ikke fantastisk? Du har full kontroll på skuta di. Ikke la deg lytte til all den fryktstyringen som er i media i dag. Dette er den viktigste pilla du tar for å bli lykkelig, for å si det sånn. Så det handler om sirkel. Første sirkel fra 0 til 29,5. Og så fra 29,5 til 59 skal du snu minus til pluss. Du repeterer livet ditt fra start igjen når du er 0. Og når du er 29,5 er samme punktet. Og når du da er 42, så er du egentlig 12,5 år i din andre runde. Det samme punktet når du var 12,5 år i din første runde, og så kan du holde på. Og så er det runde nummer 3 som begynner når du er 59, og samme runde igjen. Så altså, det handler om endring. Endring, endring, endring. Å være i forandring. Løsning er fra offerbevissthet til ansvarsbevissthet. Guds rike er i deg.
og for dine øyne. Det inni deg, du får barnet ditt, det inni deg, du har tankene dine, intuisjonen din, magefølelsen. Du har 3-5 sekunder på å reagere, etter det så er det for sent. Da kommer ego inn og beskytter det gamle, og du kommer ikke videre ut av komfortzonen. Og all din utvikling og vekst ligger utenfor komfortzonen. Himmelriket er mellom oss, det som er løst, og det som ikke er løst, det er ikke løst. Aha! Intuisjonen er som sagt Gud online til bare deg. Og energi kan ikke forsvinne, bare transformere, du kan ikke forsvinne. Kraft er lik motkraft. Det gjelder i alle sammenhenger. Stopp motkampen mot ditt ukjente jeg. Og ellers får du det mot deg, og vi står og peker mot alle de du har noe å si mot der. Så en Gud for alle, en Gud, det går på reinkarnasjon, en profet siden tidenes morgen, det er meg, og den hellige ånd, det er alle tegnene, alt du opplever, alle du trodde var tilfeldig hver eneste dag, og ting som du på en måte vet har en sammenheng i livet ditt. Det er Gud, som hellige ånd, som kommuniserer med deg direkte der. Og så har du ditt talent. Du må ta vare på ditt talent. Det må du utvikle enten du er forfatter, eller noe innen kultur, eller om du er en entreprenør, eller entertainer, eller en som jobber på et kontor. Hva enn du gjør, talentet ditt er det som ofte er lettest for deg, og det er viktig for deg å utvikle. Du kan ikke sette deg selv i skyggen og tro at du skal oppnå lykke. Du må tørre å leve livet ditt. Livet handler om at du skal leve det, ikke overleve. Vi skal gå fra linjær til linjær, fra 0 til 100, til sirkulær aldersforståelse. Aha! Som en sommerfugl skal du skride frem. Kristendommen er en åpenbaringsreligion. Det blir som du tror. Så du må vite hva du tror på. Hvem har fortalt deg troen din? Det er jo skolen, det er jo foreldrene. Hva visste de? De har bare blitt fortalt. Du må ta dine selvstendige valg, selvstendig innsikt. Jeg forteller deg, jeg guider deg, og jeg gir deg den rette innsikt. Profeten, kristne profeten, har lovet å komme tilbake når tiden var inne. Som en årstid folder dette seg ut. Tilbake på jorden. Og da er det reinkarnasjon. Som Jesus sa, så sa han 69 ganger. Det er menneskesønnen i Nytestamentet. Han sa, før Abraham er jeg. Dette betyr reinkarnasjon. På Jesu tid var det umulig å si det uten nesten å bli korsfestet. Så open the door, Erna Solberg, for reinkarnasjon, litteraturfestivalen, kjør på, pump på mot Erna Solberg. Hun må møte meg, hun må åpne døra for reinkarnasjon, hun kan ikke drive med kristen vranglære og reise rundt og belære alle andre. Norge må komme i orden i forhold til sin sjel, i forhold til sin tro, og det må skje nå. Nå kan dere gripe muligheten, dere kan engasjere dere, dere kan gjøre noe med det, og vi må gjøre noe med det. Hvor er dialogen? Hvor er velkomstkomiteen? En åpenbaringsreligion skal ha en velkomstkomitee og en dialog. I Norge er det et diktatur, mens det fremstår som et demokrati på elitismens premisser. Og i dag har vi et demokrati som et smykke for en rå elitisme som overkjører folket i sak etter sak etter sak. Sånn kan vi ikke ha det. Det er ikke et demokrati, det er et teokrati som ligger bak. Og når det blir som man tror, så må troen komme i orden. Enhver sjel er evig, alle sjeler er globale, og alle går på reinkarnasjon og har gjort det siden tidenes morgen. Så du er den du alltid har vært, du har bare bært en maske, og kommer fram som den du er. Kom fram med sommerfuglen, kom fram med deg selv. Så fransk åpning, yes, reinkarnasjon, perleporten sitter mellom beina på kvinnene, på din mor. Der kommer alle ut og inn til jorden hele tiden. Og Pilkos vekst, det er din lysløype og din nøkkel til å finne kjærlighet og fred og glede i ditt liv. Den kan forandre alt for deg, og P står for personlig vei, I identitet eller inn i sirkelen, L for lykke, K for kommunikasjon og kjærlighet, og L for O for oppdag deg selv på nytt, SS for si sannheten eller selvhjelpssystem. Og V-en står for verdivalg, veivalg. E-en for egenansvarsutvikling. X-en for speil eller projeksjonen i alt du møter. Den ukjente faktoren. Og S for samarbeid. Og T-en for tillit. Hvem har du tillit til? Det blir som du tror. Du må bevisstgjøre det. Første rekke er å gi mange sparken og invitere noen nye inn i livet ditt. Skal du få til endring. Tillit, tro, tålmodighet, utholdenhet. Og ting tar tid. Så Pilkos vekst. Din ledestjerne, lysløype til å finne veien fram i ditt liv og få på plass forholdet mellom kropp, sjel og sinn. Og
gå til Roger That, Hegeland King of Kings på YouTube. Lanserte jeg fra 1. mai i fjor over 70 videoer med den høyeste innsikt og visdom som jeg serverer deg gratis. Gå og lytt, abonner gjerne der nå. Kjør det på storskjerm, få det fram. Dette er fremtiden. Dette er next level. Dette er the big picture. Og dette er King of Kings live fra Frankrike, fra St. Paul de Vence på Inis, som hjelper deg. Og da er det bare å kline til og sette telemarknedslag. Yes!